Men jeg er ikke kommet hit for å høre hvordan du, selv om det var sporty og artig, så er vi kommet for å høre herrene synge, er vi ikke det? Jo, vi er jo. Ja, vi er det. Og jeg vet at de ville bli veldig skuffet hvis de ikke fikk synge karaoke, altså. Ja. Hva heter den? Karaoke. En sang som heter karaoke. Nei, det er ikke det. Men her står det, jeg vet ikke om dere greier å skjønne hvilken mikrofon som er til hvem, men prøv å finne hver deres, så skal vi ta radiojobben deres ved. Ja, det er ordentlig. Ikke sant? Kan vi ta noe fra Madame Butterfly da? Eller kan vi ta dere karaoke ways for me at home? Dere skal få vite hva dere skal synge i dette her, du. Så har vi manus. Er den høyspillende, den der? Den er høyspillende. Får vi vite hva vi skal synge også? Ja, et lite øyeblikk. Og teksten vil da bli på skjermen der oppe. Ja, vi vil gjerne ha den på nynorsk, jeg. Ja. Sitte sidemål. Sitte sporet. Nå må vi ta frem radiostemmen vår. Ja. Det er litt sånn innsmigende. Nå tar vi frem radiostemmen. Da skal vi være i Borgelsen. Ja. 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 Nå skal vi høre et lovende par. En lenge etterlengtet debut på plate og kassett. Det dreier seg om intet mindre enn Borgulfsen. Med en sang skrevet av en ung legestudent. Slapp reggae av Trond-Viggo Torgersen. Han har jeg hørt det. Livet er innmari støtt. For å få ut fingeren kan det alt være slutt. Har det mye du skulle gjort, så må du ikke gå så fort. Så si som så. Orker ikke, gidder ikke, passer meg ikke, raker ikke, rike, hake, måke, skake, folke, bøke, takke, takke. Alle er så treige, allting går så fort. De raske er så feige, de har ikke tid til det. Du for kvikk. Du kan løpe opp på din gikk. Hvis du stopper av og er kul, så blir det mye lenge til jul. Trykker du på, så si som så. Nydelig tekst! Ja, det var hyggelig tekst. Dette går litt unna, de vant. Dette må kunne gjøres i en coverversjon, mener jeg. Ja, dette er en nyinnspilling. Vi må samle hjelpe. Dere vant. Hvis dere tar et skritt tilbake, så vil dere se opp, så ser dere premien. 50 liter vann! 50 liter vann! Du må blande det med vann. Det er sånn tørr vann. Stå rolig. Jeg har en reservetank. 50 liter.